Da gjør vi sånn som vi pleier. Vi tar en presentasjonsrunde til info. Jeg tror det bare et par sekunder, så sjekker jeg at den har... Ja, det kan jeg også gjøre. Takk. Sånn rødt lys. Og plakat. Q. Teleprompter. Sponsorplakat. Og kunne du skyve over en sponsorplakat over hodet på lederen av det? Pedra, gidder du gi meg en sånn plakat i tilfelle det blir nødvendig? Da begynner vi. Da begynner vi som vi pleier å gjøre og presentere oss for de som følger oss på WebTV. Jeg er Hilde Haugsel, leder for PFU, redaktør i Aftenposten. Jeg er Edgar Kokkvold, generalsekretær i Presseforbundet. Georg Apenes, pensjonist og varamedlem til utvalget på vegne av allmenn. Riese Siv Sivanen, vara på vegne av allmenn. Alf-Bjørn Jonsen, jeg var representant for Norsk Journalistlag og politisk reporter i VG. Lyden og Varvik, Stavanger-Aftenblad og representant for Norsk Journalistlag. Jon Egeland, Dagbladet, representerer redaktøren. Henrik Syse, Allmennheten. Ok. Da er det tre saker vi skal ta først som skal overføres, så det er først 319 L. Ja. Kan jeg få dvele ved et sånt habilitets... Jo, det kan du, absolutt. Fordi redaktøren i ABC Nyheter, den første saken her, han er en veldig god og gammel venn av meg. Han var forlover i mitt bryllup, og jeg var forlover i hans. Og jeg er sikker på PFU sin praksis i forhold til mobilitet, så det er viktig for meg å ha dette i hvert fall ligger på bordet. Da er jeg jo selv åpen for å høre syn før jeg tar en avgjørelse på om jeg skal sitte eller om jeg skal tre tilbake. Mm. Nei, da kan jeg jo samtidig, jeg vil si at det kommer an på, altså det at dere en gang i hine håre dager var forlovere for hverandre, for dere er vel ikke nygifte akkurat noen av dere, det synes ikke jeg gjør deg inhabil. Her, det er et lite miljø, et lite land og et lite pressemiljø, og vi har jo god trening i å bevare integriteten vår, og behandle klager både mot medier der vi kjenner redaktører og aktører, og slik som i dette tilfellet her. Så det må du nesten kjenne på selv. Altså hvis du opplever han som en så nær venn av deg i dag, at du synes det er vanskelig, eller at du tror noen vil si at her kan jeg ikke skjønne at du kunne ha integritet og behandle klagen mot ham, da stiller det seg annerledes. Tenker jeg. Ja, det er jo min tolkning er at er han selv i tvil, så skal han ta det. Altså, han er en av mine nærmeste venner fortsatt. Vi har hatt kontakten i 30 år, så jeg kjenner i min mage at hvis habilitet skal være tema i så måte, så bør jeg dra stolen min tilbake. Ja, men da gjør du det. Da gjør du det. Da blir jeg sittende og flytte, da. Ja. Nei, det gjør du absolutt ikke, var det jeg sa. Du kan sitte og se, men vi skal ikke kunne se hvis du skjærer grimaser eller rister på hodet eller gir utdrag på mistalsytringen. Og ta her. Nei, det er 307 Frida Busjen mot Halm Arbeiderblad, og så er det 242 Rune Ari Larsen mot NRK Sogn og Fjordane. Det er det som er foreslått av sekretariatet, hvor det er klarert med klager og innklagde. Det siste da, det var den utsatt. Ja. Sånn, det skjønner jeg ikke jeg leste det. Kom til den. Altså, jeg kanskje kan for sikre skyld også høre om det er noen som altså, refererer en refleksjon jeg har gjort meg. Altså, Johan Dalen Giske er jo blant de som har kritisert Aftenpostens dekning av MS Torbjørns flukt.
Men vi har enda ikke fått noen klage. Jeg vet ikke, aner ikke, vi har ikke mottatt noen klage. Jeg vet ikke om noen konkret om noen klage, så jeg har tenkt som så at jeg føler meg ikke inhabil i forhold til hans klage, for jeg vet ikke om det kommer noen klage fra han, og i tilfelle hva den kommer til å gå ut på. Det kommer, det er kommet tre klager på Aftenposten. Mm. To fra vanlige lesere, en fra en AUF-er som selv var til stede på Utøya, men som ikke var blant de omtalte i Aftenposten. Og så vet vi at det kommer en klage også på vegne av de omtalte. Mm. Jeg mener personlig at det gjør ikke deg inhabil. Det en klage som vil dreie seg om lekkasjer fra politi, en politiavhør av offre. Dette dreier seg om lekkasjer fra et politiavhør av siktede. Vi har jo også hatt, altså, det er jo mange medier for øvrig som har offentliggjort fra lekkasjer, både fra politirapporter og andre rapporter. Og hvis man skulle følge dette, så ville det etter hvert bli nok så umulig å behandle klager i dette utvalget. Jo. Ja, det er jo relativt sikkert tradisjon for at man ikke er inhabil, fordi om en som hvor det har vært en klage tidligere som går mot eget organ, at vedkommende klager på nytt, det er ikke nødvendigvis inhabiliserende. Men jeg er litt forbauset over at du prøver å skille mellom lekkasje som gjelder pårørende og lekkasje som gjelder gjerningsmann. Er det et prinsipielt skille? Nei, altså, da kan du jo gå videre og si er det i det hele tatt et skille mellom, altså det er jo en rekke lekkasje hver eneste dag, fra både fra avhør og fra rapporter, fra politirapporter, fra hemmelige evalueringsrapporter. Betyr det at hvor skal man sette grensen? Og mye av dette er jo høyst betimelig. Ja, mitt poeng er at det er du som nå prøver å skille disse to, det kunne vært virkelig slik, og si at lekkasjer som gjelder politiavhør av pårørende eller overlevende, at de skal ha en annen etisk standard enn at de skal stille andre etiske betingelser til det enn til avhør knyttet til gjerningsmannen. Det blir for meg litt lite prinsipielt. Men denne debatten skal vi vel ikke gå inn i nå? Altså, min tanke har rett og slett vært at det er ikke startet noen klagebehandling. Jeg har ikke sett... Jo, den har relevans i forhold til denne klagen for en av denne klagens grunnlag. I hvert fall advokaten er jo nettopp lekkasje fra avhørsprotokoller. Sånn sett så har den relevans. Ja, men, jo, men da går vi inn i den når vi begynner å behandle denne. Altså, nå var vi innom om det var noen som reiste tvil om min habilitet, og så sier jeg vet, jeg har hørt og lest i mediene at det kanskje kommer, altså at han Giske har vært kritisk til Aftenpostens dekning av MS Storbjørn, og er mentalt forberedt at han kanskje er en klager, men forbi har vi ikke fått noen klage, altså det er ikke satt i gang noen klagebehandling, så jeg, det vet jeg ingenting om, og da tenker jeg at det kan ikke, dermed kan ikke jeg være inhabil. Hvis jeg ellers ville vært det, hvis det var en klage som var under behandling, hvor problemstillingene var like eller og sammenhengende. Mm. Jon? Ja, nei, jeg, her må vi i hvert fall stille noen spørsmål, fordi dette er ting som publikum har gitt åpenbart også vil stille spørsmål om. Ja. Og det er jo da, det er likeledes sikkert tradisjon for at der hvor klagene er på en måte overlappende, i tema eller på annen måte, så fraviker man sete. Det gjør vi jo. Er det da avgjørende at du ikke kjenner til de klagene, eller er det en sånn overlapping eller ikke? Reelt sett som sekretariatet kjenner til. Nei, jeg bare synes at folk har krav på å få klarhet til dette. Jeg trekker ikke noen konklusjon. Den klagen, hovedklagen som kommer da fra de involverte, den har vi jo, den vet vi kommer, men vi vet ikke noe mer. Men alle medier, Dagblad også, har jo offentliggjort ting fra, altså fra rapporter, fra, også sannsynligvis fra avhørsrapporter. Men er de så like, disse spørsmålene? Det vet vi jo ikke, for klagen har jo ikke kommet den da. Nei, men det er noen som åpenbart vet. Og dermed så får man jo til, altså vil denne her kunne ha føring på den samme type avhørelse? Det er jo det som er hovedspørsmålet.
denne saken vil vår avgjørelse her i forhold til det hovedspørsmålet ha betydning for det neste. Ingrid. Altså, poenget her jo at okay, det metodene som eventuelt diskutabelt og som de samme. Mm. De presseetiske problemstillingene, altså det spørs jo hvor, i hvor stor grad metoden blir et presseetisk tema. For klager det jo det. For klager det det. Men sakene som sådan jo helt ulike. Ja, greit. Ok, jeg kan ikke, egentlig ikke trekke noen annen konklusjon enn å si det tar jeg til etterretning, og jeg har ikke fått noen klage på mitt bord. For meg det, jeg opplever ikke noe inhabilitetsproblem. Ok, skal vi da starte? Hvem det som har hatt denne? Det altså 319.11. Klagen gjelder en artikkel i ABC Nyheter som omhandler hva massedrapssiktede Anders Behring Breivik har fortalt politiet i avhør om sine handlinger på Utøya 22. juli 2011. Artiklen inneholdt også 37 svart-hvitt-bilder som politiet hadde tatt i forbindelse med rekonstruksjonen på Utøya. Klager en av de overlevende på Utøya. Han reagerer på artiklens mange og svært detaljerte opplysninger, og at han gjennom artiklen ble klar over at det kun var flaks at han ikke ble drept. Ifølge klagers advokat bekreftet artikkelen klagers verste mareritt, og at det var svært belastende å lese dette, uten forvarsel, en vanlig mandagskveld. Klager vanskelig for å forstå at opplysningene klager reagerer på har så stor samfunnsmessig betydning at ABC Nyheter har rett til å gjengi dem. Det vises også til at dette sensitivt og taushetsbelagt materiale. ABC Nyheter avviser klagen og hevder artikkelen holdt i en saklig tone og heller ikke sensasjonspreget i sin form. Slik ABC Nyheter ser det, sannheten også i denne saken alt for viktig til å overlate til politiet og myndighetene. Det vises til pressens informasjonsansvar, og at pressen har en oppgave med å formidle detaljer i saker så nennsomt som mulig. Noe ABC Nyheter mener å ha gjort i det påklagede tilfellet. ABC Nyheter mener det siktede har forklart til politiet av offentlig interesse, og at dette hensynet må veie tyngre enn hensynet til den belastningen omtalen kan ha på enkelte pårørende offre. Slik ABC Nyheter ser det, det siktedes ord som fremstår som sjokkerende. Pressens faglige utvalg vil innledningsvis minne om det faktum at det ikke uvanlig at mediene får tilgang til dokumenter som unntatt offentlig. Det derfor ikke et presseetisk problem at ABC Nyheter mottar utskrift av politiavhørene med Anders Behring Breivik. Det som avgjørende for det presseetiske hva som publiseres, hvordan og hvorfor. Utvalget vet at pressen sitter på mange opplysninger rundt 22. juli-massakren, den ikke publiserer. Nettopp fordi andre hensyn spiller inn. Utvalget vil i så måte nok en gang understreke det ansvar som påviler pressen i å veie belastningen av en omtale opp mot offentlig interesse. I det påklagede tilfellet mener utvalget at ABC Nyheter var i sin fulle rett til å omtale etterforskningen og viderebringe opplysninger om hva siktede har fortalt i avhør. Slik utvalget ser det, dette informasjon av vesentlig samfunnsmessig betydning. Videre registrerer utvalget at ABC Nyheter har foretatt flere nødvendige presseetiske vurderinger. Etter utvalgets mening avdøde og overlevende anonymisert på en slik måte at det ikke vil bli identifisert av andre enn dem som likevel kjent med hendelsen. Utvalget registrerer også at ABC Nyheter har forsøkt å informere berørte på forhånd, selv om denne informasjonen ikke nådde frem til klager. Når det gjelder artiklens karakter, det vil si form og innhold, forstår utvalget at klager finner en slik omtale belastende. Men artiklen oppramsende, og detaljrikdommen stor. Artiklen benytter seg av sitater fra både siktet og offeret, og formidler følelsesmessige reaksjoner, selv om den som siteres ikke medvirker til artiklen. Steder, grupper, personer, ansikter omtales, konkretiseres. Det benyttes et stort antall bilder, 37, med konkrete bildetekster. Utvalget vil minne om at når en redaksjon får tilgang til taushetsbelagt og ofte personsensitiv informasjon, må det utvises ekstra varsomhet i forhold til detaljrikdommen i det som publiseres. Etter utvalgets mening det forskjell på åpne og lukkede kilder når det gjelder hvor nært man kan gå i omtale av det som skjedde. Slik utvalget ser det, ville det være fullt mulig å omtale hva siktet har sagt i avhør i mer generelle ordlag, det vil si uten å bringe så detaljerte opplysninger fra konkrete hendelser. Utvalget legger også stor vekt på at omtalen av massedrapene på Utøya berører svært mange unge offere, noe som spesielt i denne saken,
og som må medføre økt varsomhet og større omtanke når det gjelder gjengivelsen av hva som skjedde den dagen. Etter utvalgets mening fremstår artiklen unødig belastende for pårørende ofre. Utvalget viser til Værvarsomplakatens punkt 4.6, hvor det blant annet heter «Ta hensyn til hvordan omtale av ulykker og kriminalsaker kan virke på ofre og pårørende». På dette punkt har ABC Nyheter brutt god presseskikk. Begynner med noen spørsmål? Ja, det kan du gjøre. Dette er jo i det klassiske landskapet mellom to hensyn. Nemlig, det er varselbegrafisk bestemmelse om at man skal ta hensyn til hvordan reportasjer ut på det etterlattet forhørende, og offentlighetens behov for å bli informert. Den ligger jo nøyaktig i kryssningspunktet. Det dreier seg jo om avhør av og forklaringen fra den eneste gjerningsmannen i saken. Det jeg gjerne skulle høre sekretariatet litt nærmere om, er hvorfor man har vurdert akkurat denne dekningen til å på en måte gå over denne grensen, og hva det er som altså ut av de generelle ordlag om detaljrikt og så videre. For det ble veldig skjønnsmessig å henge i luften sett fra min side. Hva er det på en måte som har ført til at man mener at denne går over streken i forhold til andre som har beskrevet en del av disse tingene? Det er det ene. Det andre er at er den gjengivelsen av disse bildene som ligger i vårt materiale, er den dekkende på hvordan dette så ut på nettet da det ble publisert? For dette er jo så mørkt og skyggefullt at det har ingen informasjonsverdi om dette deltatt. Eller er det her kopimaskinen som har på en måte ført oss litt i gang bak lyset i forhold til detaljeringer i bildene? Og bildematerialet er jo en sentral del av totaliteten, med min oppfatning, og detaljeringen i denne saken. Det tredje spørsmålet som er rett og like midt i utvalget og rett generelt, det er jo innebærer dette? Det sies her at det har en spesiell status fordi det ikke er en åpen, men en lukket kilde. Altså det er det som er forslaget i uttalelsen. Innebærer det at det vil ta seg annerledes når denne politiet forklarer for eksempel i lese opp i retten? Da er den plutselig en åpen kilde, men innholdet er det samme. Sender vi nå et signal om at det er uetisk å publisere dette når det er en lukket kilde, men kanskje etisk forsvarlig når det er en åpen kilde? Det er et spørsmål som må avveies, for det vil ha stor betydning, og dette blir faktisk for de som skal dekke rettssaken, så blir det stor betydning hva vi mener her. Nå er det jo fri referatrett i retten, men det opplever selvfølgelig aldri det etiske ansvaret. Det er like fullt til stede, selv om man kan citere fritt fra alle grusomheter som legges frem i retten. Så opplever ikke det etiske ansvaret, men det er et norsk tradisjon. Det er veldig stor også innenfor det etiske området. En stor bredde i referatene fra rettssalen. Så ender vi her et signal også om at hensynet til rehabiliteringen av de pårørende også skal på en måte legge betydelig bånd på rettsreferatet. Sånn at det reiser en del spørsmål som i hvert fall jeg synes det er greit å diskutere før man konkluderer. Henrik? Til det siste nevnte, jeg er helt enig, det er et viktig spørsmål, og det er ikke sikkert det finnes ett fasitsvar på det. Det henleder imidlertid oppmerksomheten på noe viktig ved klagen, nemlig tidspunktet for publisering, for det er tydelig at noe av det klageren er opptatt av, er at han får vite mye av dette gjennom pressen. Hvis dette var noe du har blitt informert om gjennom disse bistandsadvokatene og de pårørende på en måte hadde fått lov til å ta del i det, og så da det blir publisert, så er det godt mulig at han hadde klaget allikevel, men da tror jeg klagen hadde sett annerledes ut. Her er nettopp det at mange av disse detaljene er noe de ikke har visst om i det hele tatt, men de så får presentert på denne måten. Og det er noe vi muligens også skal si noe mer om i uttalsen, i og med at det er såpass viktig for klageren. Ellers så synes jeg det er et godt utkast til uttalelse. Jeg er enig i konklusjonen. Jeg vil imidlertid gjerne også vite litt mer om det med bildene, hvordan de faktisk har sett ut ved publisering, for det er jo ganske skyggefulle saker, det vi har her. Per Edgar? Ja, bildene kan Ingrid si noe mer om. Men jeg er jo enig med Jo Olav, og dette går jo til kjernen av etikken. Og
Altså dette kryssningspunktet mellom informasjonsansvar på den ene siden og hensyn til pårørende på den andre. Journalistikkens første og største bud er naturligvis å informere, og alt annet er unntak. Mens pressetikk defineres som ikke å beskytte, ikke engang beskytte Utøya-offrene mot ubehagelig informasjon, men å bistå og hjelpe redaksjonen til ikke påføre mennesker unødige belastninger. Og dette mener jeg altså er unødige belastninger. Et unge mennesker som har opplevd noe som ingen bør oppleve, skal slippe å lese i norske aviser eller norske medier at man faktisk var i ferd med å bli drept. Det ville vedkommende få høre før rettssaken. Og det er ikke sikkert, altså mange av disse opplysningene, selv om rettssaken kommer til å gå for å åpne dører, så er det jo veldig mye av detaljene som ikke vil nå ut til allmennheten. Det er så mye vet vi allerede. Og her mener jeg at ABC Nyheter har gått for langt, at man utmerket godt kunne ha tilfredsstilt informasjonsbehovet og informasjonsansvaret uten å gå så i detalj om hvem som pekte på hvem og hvem som sa hva og hva Anders Behring Breivik tenkte. Georg? Ja, det skal vel ikke mye profetisk nådegaver til å forestille seg at i de 10 ukene påskehandling kommer til å pågå, så vil jo de situasjonene som Jon Olav identifiserte som sitt spørsmål, dukke opp hver dag. Det vil bli sjokk på sjokk på sjokk, og noe av det vil være grafisk, noe av det vil være verbalt. Det ene med det andre, med både de pårørende, resten av samfunnet, vil være gjenstand for rystelser. Det tror jeg ikke er det. Man trenger noen kvalifikasjoner utover en alminnelig samfunnsfølelse. Jeg er enig med de som sier at dette er en god innstilling, men jeg synes den fører frem en helt annen konklusjon enn det skjønner hva Henrik har landet på, og som jeg skjønner også støttes av Per Edberg. Jeg er altså uenig i konklusjonen, selv om jeg synes det er en velskrevet og godt, som vanlig, innledning fra sekretariatets side. Og jeg har laget et utkast til en dissens, som jeg gjerne foredrar når det passer for medlemmer. Jeg synes at det er av og til nødvendig å minne om at dette er faktisk da, selvfølgelig om det er et eksorbitant tilfelle, så er dette altså 77 drap. Og norske medier behandler en ekkel drap eller dobbelt drap på en måte som innebærer at de med nødvendighet må gi skildringer og beskrivelser av dem for å kunne iaktta og oppfylle sitt informasjonsplikt. Og vi reagerer sjelden med slik avsky som vi har gjort i denne gangen, men det er fordi at vi har en konfident foran som er helt nødvendig. Så jeg skal ikke si mer, leser, enn at jeg har forberedt en dissens og kommer til å slåte. Ok, du, jeg synes det er ok om du leser den med en gang. Jeg gjør gjerne. For det er en slags begrunnelse for ditt standpunkt. Ja. Det står bare når det gjelder bildene, så står det et eller annet sted i materialet at det er sånn mye bilder. Det er sånne fotostatkopier fra, ja, de lå i en sånn bildeserie, ja, på artikkelen, ikke sant, en rull. Så de er dårlig, altså de er svart-hvit. Ja. Du skimter litt bedre på nett, ja, enn du gjør på papir, altså, men ja, da bildetekstene, da, som er. Da leser jeg den. Medlemmer Georg Apnes er kommet til et annet resultat. I tiden etter 22. juli 2011 har media forsøkt å oppfylle en grunnleggende samfunnsfunksjon ved å belyse, kommentere og viderebringe kunnskap etter hvert som sakens forberedelse skred frem. At denne saken har et helt usedvanlig omfang og berører mange, opphever ikke pressens informasjonsansvar. I forholdsvis mindre kriminalsaker har berørte også tradisjonelt måttet avfinne seg med at opprivende detaljer har vært videreformidlet i media. Medias adkom til kildene reiser i denne saken ikke pressetiske problemstillinger. Etter dette medlemmens skjønn har innklaget i sin fremstilling funnet en rimelig form der grufulle kjensgjerninger neppe kan sies å være unødig penslet ut. Dette medlem er derfor kommet til
Det er resultatet at Interland ikke har grunnskrevet eller uskrevet regler for godpresseskift. Lina. Ja, jeg fikk på så vidt et slags svar på mitt spørsmål om bildene, fordi at, men jeg fortsatt litt usikker på hva det kan jeg like i det. Altså hvis det protostatkopier av, sånn kopimaskinkopier av noen fargeporto, som jeg går ut fra politiet og bestyrer fargeprinsene i år, så er jo det en, så er kanskje det noe. Jeg er litt usikker på hva det betyr, men det er jo klart at bildene får jo en helt annen effekt som videreformidling av en eller annen slags dokumentasjon. Så er det jo skjedd noe med den dokumentasjonen som gjør at den fremstår som kanskje mer dramatisk. I don't know. Det er vanskelig å se utifra her, men det ser jo lite nøkternt ut når det fremstår som. Så det var egentlig mer et spørsmål, og du besvarte jo det. Jeg er nok litt mer det som Henrik er, fordi at jeg synes at det går an å, i denne saken, å mene det, at det er ikke i tilstrekkelig grad tatt hensyn til hvordan den omtalen virker. Og så er det, som rundt hele bordet her er enige om, at det er tidlig vanskelig at det skaper. Trekke opp noen linjer, og det er liksom det kosten har å være. Jeg har tenkt meg selv. Altså, jeg synes dette vanskelig. Jeg synes ikke det noen opplagt konklusjon. Og jeg skulle gjerne høre litt mer hvordan sekretariatet har tenkt hvilke passasjer, hvilke opplysninger, hvilke uttalelser, hvilke skildringer er det som dere mener går over grensen. Fordi at det, altså det Line sier, at liksom her er det ikke tatt hensyn, altså det å ta hensyn til de etterlatte og de overlevende og de pårørende, det er jo ikke én ting. Og vi vet jo, på grunn av problemstillingens karakter, lite om hva egentlig, hvor går deres grenser, og hva er deres behov, fordi at de er forskjellige. Noen har jo ment av prinsipiell grunn, altså at ingen skulle skrive om dette. Altså de mente det om bildene først, fordi de ble plaget av å se bilder av Anders Behring Breivik. Noen, da de gikk til butikken, og da de skrudde på TV, det bestemte jo vi at det er ikke... Det er det innenfor presseetikken å gjøre, hvis man gjør det altså med en viss skånsomhet og ikke på en hvilken som helst måte, men at altså det kravet om at av hensyn til oss så skal dere ikke bruke bilder av han, det bestemte vi oss for at det var ikke riktig å gjøre. Der veide informasjonsbehovet tyngre. Men noen mente da at det var veldig krenkende og smertefullt for dem. Så er det noen som mer eller mindre av prinsipiell grunn mener at liksom dette nærmest er AUFs eiendom, altså det er det som skinner igjennom litt, altså at det er bare vi som vet hva våre medlemmer og våre foreldre og våre slektinger tåler eller ikke tåler, og den standarden er det vi som setter, sånn at når vi ber dere la være for eksempel å skrive om Utøya-saken i jula, så er det det som er god presseskikk. Og så er det individene da, hvor det naturlige kunne vært å tenke at vi skulle være veldig varsomme i starten, da dette var ferskt og nært. Sånn tenkte jeg, ikke sant? Det, i hvert fall, det er liksom, det er så ferskt, det er så nært, så nå må vi være varsomme. Og nå har det gått et halvt år, så nå kan vi slappe opp litt. Men så sier jo da noen pårørende, og noen overlevende, og noen psykiatere, at det er vel så tungt nå. Fordi at nå skal de møte hverdagen, ikke sant? Nå, og nå er det ikke minnelys og minnemarkeringer, og nå holder ikke lenger det der skallet som de veldig sterke, flotte, ambisiøse AUF-erne som har store mål i livet sitt klarte den første tiden, og at for noen av hverdagen vel så krevende nå. Så jeg synes dette er veldig vanskelig, og så jeg har behov for at sekretariatet veileder oss litt i hvordan de har tenkt, hva er det som her er over grensen for hvilket hensyn vi bør ta. Det er det.
Bare kort til Georgs resonemang, for du helt enig i det du sier, det er en vanskelig sak. Men hvis vi nå sammenligner med andre drapsaker, og man tenkte seg, og dette er så grotesk og vondt å snakke om at det er vanskelig, men vi får prøve, at det var en drapsak hvor for eksempel det var to unge mennesker som hadde blitt drept, og tre som hadde unnsluppet i et hus, for eksempel. Og man så for en avis faktisk hadde begynt å beskrive disse drapene i relativt stor detalj, slik at de tre andre som hadde kommet unna dette her, la meg si det var da en eller annen massedrapsmann som var ute etter dem i et hus, først hadde kunnet lese om i pressen detaljer fra avhørene om hvordan dette hadde gått. Da lurer jeg på, det tror jeg også jeg hadde vært skeptisk til å godta som innenfor pressetikken. Jeg er helt enig med deg at det er mange drapsaker hvor ting beskrives i relativt stor detalj, hvor det er riktig ut fra informasjonsplikten til pressen å gjøre det, men det har noe med tidspunktet, og det har noe med det at det er unge mennesker som konfronteres med dette, og som på dette tidspunktet konfronteres med det, stilt overfor det som har vært deres egen mulige død, detaljer rundt denne, på et tidspunkt hvor de selv ikke har vært orientert om det. Så jeg synes det er veldig interessant at du tar opp sammenligningen, den er relevant, den bør vi tenke igjennom, for dette er sånn at det er en drapsak, en spesielt stor en, men det er en drapsak. Men den sammenligningen vil faktisk få meg til å tenke at jo, jeg tror det er et brudd på god prinsipp. Nå er jeg også i likhet med Hilde interessert i å høre litt mer fra sekretariatet om tenkningen der, så... Ingrid, ba du om ordet, eller? Ja, vi skal tenke litt hva vi har tenkt på. Altså bildene, så er det ikke vurdert så mye i forhold til det er bildetekst, mer at der skjedde det, der skjedde det. Han så jævlig ung ut, han, ikke sant? At det er veldig sånn, det er detaljeringsgraden der. Altså på en måte så er dette her avhør de sitt på. Så du? Altså dette er jo avhør de sitt på, som du skal vurdere de gjensynene, ikke sant? Hva skal publiseres og ikke, i forhold til at det er lukka kilder. At det er den oppramsende effekten, at de på en måte sier at vi hadde glokken klar på landsiden, ville ha brukt dem som, tatt dem som en gisselsituasjon, altså da klager. Ikke pek på han, du må peke på, du må ikke peke på han, rakk hun å si før hun ble skutt. Kroppen min, altså han siktede si, det var sånn at kroppen min prøvde å stoppe meg, militær strategisk feil ikke henrette dem. Hva som skjedde, drapsmannen spurte dem hva skjedde, og han fikk svar, du skjøt han før han plasset med dem. Altså det er veldig sånn detaljert, sånn lenge oppbromsende, og mange grupper, mange personer. Og så sier han, inngående beskrivelse av gutten som minner om en kamerat siktet av det før. Mye jenteskrik, altså det er helt, altså det er formen og måten. Innholdet er skrevet, altså detaljrikt om en oppbromsende, en sånn lett og like til siden, det bare pøser ut. Mange detaljer uten å ta hensyn til at i forhold til samfunnets interesse, hvis du skal veie, virkelig veie de to hensynene opp mot henne, hva har allmenne interessen behov for? Og da blir konklusjonen vi kommer fram til at det ble for mye. Jo. Ja. Det er i hvert fall, det er helt sikker etisk grunner for å si at det går grenser for detaljering i hva du kan igjen i forbindelse med en annen sak, men veldig høy grad også for en saker. Der har vi Baneheia som et klassisk eksempel på dette. Og vi fikk en stor debatt om detaljeringen i selve overgrepssituasjonen og det som fremkommer i retten på dette området. Og vi som har dekket en god rettssak i vårt liv, vi vet jo utmerket godt dette, at det her gjelder de etiske reglene som alle andre steder. Og det er klart, rent generelt, også for at det gjelder dette hovedregelen som Predgar er inne på, nemlig man skal unngå unødige belastninger. Men det er jo et veldig komplisert begrep. Det er ganske innlysende at den som har vært i en situasjon som dette, for den er enhver belastning som er unødig. Det er jo ikke til å komme fra at det oppleves som unødig, og det er mer vanskelig for dem, og det er helt naturlig, at de har problemer med å veie den mega, altså det fysiske, følelsesmessige belastning som de opplever i forhold til hva som kan tenkes å være offentlighetsinteresse. Det er, man kan ikke pålegge mennesker i en sånn situasjon og på en måte forlange at de skal på en måte være balanserte i forhold til det, når så mye av kroppen deres snakker til dem, og hodet snakker til dem i sånne situasjoner. Men allikevel har vi da en plikt til å ta hensyn til noe annet. Og det er jo da hva som kan og bør være offentlig i denne sammenheng. Og til det du ramser opp her, og til det som er på en måte nevnt i teksten til ADC, om hva gjerningsmannen har sagt, og hva han forklarer om hva han har tenkt, så er spørsmålet om dette er relevant i forhold til
til informasjon som skal være offentlig. Da vil jeg i hvert fall hevde som et utgangspunkt at tankesettet til en gjerningsmann av denne typen, det av stor offentlig interesse for at vi skal forstå handlingen og hendelsene. Og det akkurat det han jo på en måte, det som blir fremlagt her, det deler av tankesettet. At han selv beskriver altså på en måte at tankesettet han fremstår som, hva var det du sa, tilbakelent eller likegyldig eller whatever. Ja, det på en måte ikke et etisk spørsmål, det gir oss en beskrivelse av hvordan han opererte i den situasjonen. Det gir oss også innsikt i hvordan han... Ja, men la meg bare fullføre det, kan ta det på. Så for hovedpoenget her igjen, dette tankesettet som på en måte beskrives her, det mener jeg man må kunne bringe videre, også det selvfølgelig uten grusomme detaljering som godt kan tenkes å ta det utenfor de etiske retningslinjene, men at på en måte ikke hans egen forklaring skulle være på en måte out of bounds utenfor grensen når det gjelder det etiske, det kan vi jo ikke legge til grunn. Det er åpenbart at den også må kunne refereres under hvilket på en måte, og da, her kan vi ikke tenke på noen smitteeffekter eller sånne ting, det er irrelevant, jeg tror det finnes ikke noen smitteeffekt, denne mannen totalt intubert utgangspunktet. Sånn at jeg føler meg ikke trygg på de eksemplene som nevnes her, at de, jeg trekker ikke noen konklusjoner nå, men jeg føler meg ikke trygg på at de på en måte er av en slik karakter, det er ikke enkeltvis eller til sammen, at de nødvendigvis representerer noe brudd på god presseskikk. Per Edgar skal få ordet hvert øyeblikk, men jeg har lyst til å forfølge Jons tråd litt, for da kan du kanskje kommentere det også, Per Edgar. Altså hvis du gjør det tankeeksperimentet at du klippet opp den reportasjen, i flere, liksom at i flere drapsreportasjer, så er det ingenting i den som ville blitt felt for brudd på norsk presseskikk, tror jeg. Altså de tingene som vanligvis holdes tilbake, som ble holdt tilbake i Baneheia-saken for eksempel, det var en helt annen karakter. Det var beskrivelse av henrettelsene, beskrivelsen av skadene på barna, beskrivelsen av altså, de seksuelle overgrepene, altså det var en mye mer brutal karakter. Det er ingenting av dette som isolert sett for hver enkelt offer og for hvert enkelt drap er over grensen av hva vi ville skrevet i en annen drapssak etter min vurdering. Det som det står og faller ved, det er det spesielle ved denne saken. At det varte så lenge, de var så unge og så mange, at liksom den traumen de hadde med seg ut av den halvannen timen på Utøya, den er veldig stor, og at det må veie i vår vurdering. Altså sånn tenker jeg, men altså, det er ikke noe isolert av enkeltopplysningene som bringes i den saken som vi ikke ville kunne brakt med trygt innenfor presseetikken hvis dette hadde dreid seg om liksom en rad med enkeltsaker. Per Edgar? Jeg har hørt redaktørforeningens generalsekretær minne norske redaktører om at jobben deres ikke bare er å strekke grenser, men sette grenser. I hvert fall så er det ingen tvil om at dette utvalgets viktigste oppgave er å sette grenser. Det har som oppgave å overvåke og fremme den etiske standarden i norsk presse. Og jeg har lyst til å minne om at ABC Nyheter var jo ikke det eneste medium som satt med disse avhørsprotokollene. Verdens Gang for eksempel brukte jo side på side på side på side uten å bringe disse opplysningene. Og hvorfor gjorde de ikke det? Fordi de foretok en grundig, anstendig, presseetisk vurdering. De hadde ikke det på det tidspunktet hvor de hadde den breie dekningen av rekonstruksjon på Reddag. Det var rett etter. Dette var jo rett etter, noen få dager etter. Så jeg er ganske sikker på at VG hadde det. Men det er jo irrelevant. Men VG hadde jo den sin store reportasje dagen etter rekonstruksjonen hadde vært. Men det jeg vet jo ikke dette sikkert. Men dessuten så...
så mener jeg, altså Jon Olav, du har jo vært av de som faktisk har minnet både presse og opinion om at det er at det ikke er opinionen eller politikerne eller for den saks skyld pressen som skal dømme Anders Behring Breivik, det er retten som skal dømme Anders Behring Breivik. Og jeg mener at opplysninger som denne klagen har, altså da han får vite at han egentlig skulle ha vært skutt, det er opplysninger som han ikke skal behøve å lese i pressen. Det er opplysninger som medier ikke bør bringe videre, og som ABC Nyheter heller ikke skulle ha brakt videre, uten å være, i hvert fall ikke uten å være sikker på at dette var Giske oppmerksom på. Jeg synes det er detaljer også i forhold til mor Utøya og til dette tredje drapet, som offeret ble skutt i ryggen og så videre. Det er mulig at de pårørende har allerede vet det, men dette er opplysninger som jeg mener mennesker skal skånes for. Hvis, også i rettssaken? Nei, ikke i rettssaken. Dette kommer opp i rettssaken, men de skal få slippe å lese det først i pressen. Lina. Om denne brandfellen som man planla for ungdommen som hadde barrikadert seg og som var ikke ble gjennomført fordi at han hadde kommet til leiteren sin. Klart at det er steintøft å lese det i pressen, og det er jo gjerne det tenker jeg at vi også må på en måte kunne kjenne på at vi må kunne kjenne på at det går en grense et sted. Og så er det som Jon Olav så vidt refererte, dette med spørsmålet om relevans. For det har vært gjennomgående i de diskusjonene vi har hatt tidligere om 20. juni. Det var ekstremt vesentlig i den ganske lange diskusjonen vi hadde om Dagbladet sin billedbruk på første siden, der relevans ble helt avgjørende for at vi fant mer på den siden. Og jeg ser ikke relevansen av å fortelle ungdommer at fordi at Behring Breivik ikke hadde lighter, så ble du altså ikke brent inne der som du hadde barrikadert deg for å føle din trygg. Og vi trenger heller ikke, ABC Nyheter trenger heller ikke fortelle Giske at det var bare tilfeldig at det ikke ble skutt. Synes jeg. Jo. Ja, jeg må bare, jeg fremdeles, vi vil ikke konkludere enda før vi har brakt den diskusjonen og skrevet videre, for jeg har enda noen spørsmål. Da begynner jeg til Per Edgar. Det der prinsippet at man skal slippe å lese først i pressen, det beklager jeg som pressemann som bare, så er det et prinsipp jeg ikke kan forholde meg til. Hele medienes rolle handler jo som regel at man skal prøve å være aktiv og kunne bringe nyheter før de offisielle enten staten, kommunen eller politiet eller domstolen eller myndighetene i en eller annen fasong har besluttet noe. Nyhetsformidlingen styrer selvfølgelig ikke av hvordan myndighetene vil at det skal være, slik at man kan bringe opplysninger som er relevant for en rettssak i forkant. Det er et sikkert prinsipp i norsk press, og jeg har selv gjort det 100 ganger. Det er igjen innholdet disse opplysningene som har vært avgjørende. Og der tror jeg ikke vi, der er vi selvfølgelig ikke uenige. Slik at da er spørsmålet, og det som taler for at det kan være et brudd, det er at dette berører svært, til det svært unge mennesker. Det mener jeg er et etter at du var inne på det samme hilde. Det mener jeg er et helt relevant punkt. Det andre relevante punktet som kan peke i retning av en fellelse er at man ikke varslet de det gjaldt. Og i særdeleshet når det gjelder, altså det gjelder klager, men det gjelder også antagelig slektingene til mor, Utøya og så videre. At man burde ha gitt dem en mulighet til å forberede seg på dette. Det mener jeg vil være en fornuftig presseetisk holdning oppi dette. Om det er et brudd på de presseetiske reglene er jeg litt mer usikker på. Jeg kan ikke klare i farten å finne en hjemmel for det, men det er jo, presseetikken er jo da som kjent ikke just.
Og derfor er den andre delen av det som er litt, også litt merkverdig. At VG ikke gjorde det, kan vel ikke ha noe som helst betydning her. Det er altså slik at presseetikken er slik at man innenfor den samme, man kan også være Stavanger Aftenblad og VG eller Dagblad innenfor samme etikk og faktisk holde seg til regelverket, men praktisere to ulike profiler på hva man ønsker å gjøre innenfor presseetikken. Noen seiler da mer opp til reglene på den siden, de andre seiler ofte lenger unna informasjonsplikten og holder ting unna som foregår i deres lokalsamfunn. Så her finnes det forskjellige typer unnlatelsesynder og synlige synder i norsk presse. Jeg tror unnlatelsesynden er mye større enn de presseetiske overtrampene, hvis jeg skal si min ærlige mening. Men det er noe litt på siden av det hele. Slik at det kan vel ikke være et holdbart argument til dette. Dette må jo vurderes konkret. Og bare la meg til slutt nevne et tankekors. Jeg synes det er på en måte en tragedie at de overlevendes og de pårørendes hjelpemannskaper, enten dette har vært helsepersonell, psykologer og så videre, eller jurister, bistandsadvokater, på en måte har gitt dem fra bestarten inntrykk av at det var mulig at de kunne unngå publisitet videre rundt denne saken. At de har prøvd på en måte å la dem leve i en forestilling om at det faktisk var mulig å dempe omtalen av den største kriminalsaken i Norge etter krigen. At den skal foregå inn for etiske rammer, det er jo ingen som helst tvil om, det sitter vi og drøfter her. Men jeg tror det blir ikke en stor strategisk og menneskelig feil, at i stedet for å forberede disse menneskene på hva dette innebærer, så valgte de på en måte en annen, og kom da selvfølgelig også i en forsvarsposisjon i forhold til dette. Det er et mer allmenn synspunkt, vi har noe konkret med denne klagen å gjøre, men den ligger under her som et problem i alle de tingene vi møter, at det er en urealistisk forventning hos offer og pårørende om medienes rolle i dette. Og samtidig har mediene et problem med forhold til å forholde seg til den smerte som disse menneskene også er påført. Slik at vi har på en måte, i stedet for at man er klart å finne et fornuftig modus ved vende her, så ligger man ute på vingene. Og det mener jeg er problematisk i denne saken. Men til det konkrete her, så er det altså, finner jeg bare to punkter som etter min oppfatning er presseetisk, i hvert fall de jeg ser umiddelbart, og det gjelder altså spørsmålet om ungdom og om varsling. Henrik, og så er det Per-Edgar, og så tror jeg vi går inn for å lande. Jeg tror vi har folk har fått reflektere og brynt argumentasjonen mot hverandre. Da kan jeg være mer kort, for jeg er enig i det som nå ble sagt, bare at jeg vil ta bort adverbet bare. Jeg finner to punkter hvor jeg mener ABC Nyheter har tråkket over akkurat de du påpeker. Det at det er påpekt, altså omtalt en del detaljer som man ville vite at de menneskene det dreier seg om, ikke ville ha fått vite noe om på forhånd, og det burde vært sikret at de ikke fikk det introdusert på denne måten, og det betyr ikke at man nødvendigvis ikke skal kunne lese ting i pressen for første gang, som du påpeker, og det er vel heller ingen som har påstått, men nettopp den type stoff som det her er snakket om, og at det er unge mennesker, og det kan knyttes på 4-6, slik det gjøres her, det kan også rett og slett knyttes til 4-1 selvsagt. Så jeg står inne for uttalelsen, men synes den bør styrkes noe på akkurat dette med tidspunkt for publisering. Det kan i hvert fall vurderes. Hva tenkte du på da? Nei, å si litt tydeligere at det er det det er i det avsnitt som begynner med i det påklagende tilfellet. Så jeg tror bare skikkelig at vi kunne utvalget registrere også at ABC Nyheter har forsøkt å informere til berørte på forhånd, selv om denne informasjonen ikke nådde frem til klager. Der kan vi si litt mer om at dette er faktisk noe av det som er viktigst, for hvis påpeker jeg veldig mye dette med det oppramsende og detaljrikdommen. Men jeg vil si at det er veldig så viktig dette at det kommer på et tidspunkt hvor denne oppramsende detaljrikdommen når frem til dem først på denne måten, og ikke valgvis. Per-Edgar? Ja. Altså jeg tror nok at vi er ganske enige om pressens rolle. Pressens oppgave er å informere, men ikke å informere om alt vi vet, eller vi tror vi vet. Og derfor så er jo mye, ikke bare mye av det som pressen har offentliggjort fra i utgangspunktet hemmelige rapporter, ikke bare akseptabelt, men nødvendige. For eksempel at det tok 77 minutter før en ble det beslått riksalarm, fordi det var han som satt der, ikke visste hvordan det skulle gjøres, at politiet kunne ha kommet til Utøya 18 minutter tidligere, og så videre, og så videre, og så videre, som vi leser hver eneste dag. Det er forskjell på det, og det å få opplysninger om at man faktisk kunne ha blitt skutt. Det står, du sier at du har problemer med å se at finne noe i hver varslingsplakaten, så
Så ta hensyn til hvordan omtale av ulykker og kriminalsaker kan virke på offer og pårørende. Og vi har som oppgave, eller dere har som oppgave, å vurdere det mot denne klagen som foreligger fra den personen som faktisk da var denne som kanskje skulle ha blitt skutt. Og dessuten det jo også detaljer i forhold til mor Utøya og politiet på og denne politimannen som var den ekte politimannen som var på Utøya, som gjør at jeg mener at hvis man skal sette grenser i forhold i Utøya-dekningen, så har utvalget muligheter til å gjøre det her. Vi har behandlet store og viktige saker tidligere i forhold til Utøya, både mot Dagbladet og VG, som har vært minst like rammende som helhet, men hvor vi har funnet ut at hvor utvalget har konkludert med at informasjonsansvaret må veie tyngre enn hensynet til den enkelte. Her mener jeg at hensynet til den enkelte må veie tyngst. Da det Georg. Ja, det var en generell betraktning. Jeg var en tilgjengelig at både et sånt arbeid som det vi da har påtatt oss der i dette utvalget, skal selvfølgelig ha antenner. Og vi skal leve opp til de forventninger som jeg skjønner er målbordet av generalsekretæren i Norsk Redaktørforening. Men vi må også ha noen jordledninger. Og de jordledningene peker jo i retning av at norsk virkelighet i 2011 innebærer at borgere uansett alder utsettes for kunnskap og inntrykk i tilrettelagt sterke medier som gjør at det blir noe å sette en grense her, det blir noe, unnskyld, hvilket noe kan jeg ikke nok til over det hele. Hvis vi bare rykker tilbake, ikke til Baneheia, men til tsunami-ulykken, så var det jo i uker reportasjer om norske savnede. Folk som var lemlestet, folk som var på en eller annen måte utsatt for det. Det var ikke kriminalitet, men et naturkatastrofe. Og det var sterke saker. Jeg kan ikke huske at NRK ringte rundt og varslet om at nå kommer det sterke bilder fra det området der hvor du oppholdt deg, og hvor du kanskje savner dine nærmeste pårørende. Så jeg holder da fast ved min konklusjon, og er fornøyd med det. Ok, da vi får uansett en dissens. Jeg havner ned på konklusjonen til sekretariatet under tvil. Jeg synes det har vært viktig at vi har drøftet dette relativt grundig, og det som gjør at jeg havner ned på det, det er i balansen mellom hva er den aktverdige grunnen, hva ligger det i den informasjonen som her kommer fram, som ungdommen oppleves belastende, som kaster virkelig nytt lys over Utøya-tragedien. Og det kan jeg ikke se at det er store, vesentlige opplysninger som kommer fram. Altså de detaljene som skildres. Jeg holder fast ved at de er ikke annerledes enn det detaljer er i enkelt kriminalsaker. Men når du tar hensyn til hvor unge disse er, det spesielle ved at dette er at de levde i livsfare gjennom halvannen time, og at de så at sine venner ble skutt, at det er liksom et stort traume, og at jeg ikke kan se hva er det ABC Nyheter bibrakte offentligheten av vesentlig informasjon gjennom disse skildringene, så er jeg enig i konklusjonen. Men jeg, Per Edgar, altså, alle på Utøya levde jo i fare for å bli skutt, og det vet de jo, og det er jo noe av det de har fortalt oss etterpå, hvorfor det var så dramatisk. Altså, jeg tror ikke at det strengt tatt behøvde ABC Nyheter til for at de skulle vite at oi, jeg kunne blitt skutt. Men en ting er vissheten hos seg selv, eller tanken hos seg selv, noe annet er selvfølgelig å lese det i et medium. Fordi på båten var det jo faktisk det. Hva da? Fordi som var på båten, så var det jo faktisk nytt. Fordi de hadde ingen grunn til å tro det før de fikk vite. Ok. Jeg tror vi skal ta med oss sånn at det er nevnt at de opplysningene som avstendigheter videreformidler om mor og Utøya og denne politimannen, de mener jeg er kjent fra før, altså. Det
det har jeg lest tidligere. Hva da? At? At Bering Breivik gikk i land, pekte på politimann Trond Berntsen, og at Monica Bøssei sa at han ikke skulle peke, siden vi har nært et par ganger. Og så skjøt han begge to. Den episoden har jeg lest et annet sted, så det er ikke noe som er, det er ikke detaljer som ikke er kjent for det. Det tror jeg ikke vi skal legge vekt på, for det kan du ha lest noe helt, altså det er ikke sikkert at det var kjent på det tidspunktet hvor denne var publisert i ABC Nyheter. Skal vi se, hva med dere andre? Hvordan konkluderer dere? Er det noen andre som er med på Georgs lisens, eller? Jon, du har vært en likhet med meg tidligere. Jeg heller nok mot det, fordi jeg er fornøyd med, i hvert fall, jeg kan ikke være med på den teksten sånn som den er utformet nå, for etter min oppfatning så er det relevant å bringe opplysninger om gjerningsmanns tankesett. Det er en vesentlig informasjon. Det er ikke grafsing, det er vesentlig for å forstå hvordan han handlet og opprettet på dette punktet. Jeg er fremdeles skeptisk til at han ikke ble, at disse folkene her ikke ble varslet, men jeg synes ikke det er sånn, jeg finner ikke veldig mange presseetiske overtramp i selve artiklen, det gjør jeg ikke. Så det er varslingsspørsmålet som gjenstår, etter min oppfatning, så er jeg litt i tvil om det kan være tilstrekkelig, altså ikke sånn som den teksten er utformet nå, så tror jeg ikke jeg kan være på det. Kan du bare få si at du har vært med flere ganger på PFU-uttalelse hvor PFU har sagt at man skulle ha vært varslet i saker som er langt mindre dramatiske enn dette. Men altså, jeg er enig med Jon at det er skildringen av hans tanker, det er høyst, hva skal jeg si, relevant offentlig. Men skal vi da vente med å oppsummere de endelige posisjonene til vi har sett på teksten en gang til? For jeg tror det ville være fornuftig, for hvis man vektlegger denne teksten noe annerledes, så kan det tenkes at det går an å komme til en annen konklusjon. Akkurat nå befinner jeg meg verdimessig brakkvann, for å si det. Da gjør vi det. Da gjør vi det som vi ofte gjør. Altså, vi tar pause, og så jobber vi med teksten, og så ser vi om vi ved å justere argumentasjonen ender med noe som vi andre, men tydeligvis ikke Georg, vil være med på. Så jeg synes at det er helt utsatt politikk. Ja, jeg skjønner det. Derfor så gidder jeg på å legge det inn. Nei, du står på din dissens. Ja. Det er, sånn er det av og til. Og sånn bør det være. Altså, det gjenspeiler jo at vi synes jo at dette er vanskelig, at vi er i tvil, og at det ikke var noen opplagt sak. Da er det 307-11, Frida Bursmann mot Halden Arbeiderblad. Nå får vi en annen her. Ja. Han sitter og følger med, så han er informert. Hvem er det som har det? Ja. Klagen gjelder omtale i Halden Arbeiderblad om et mobbeproblem ved Aremark skole. Klager er kvinne som satte mobbeproblematikken på dagsordenen. Hun reagerer på at avisen har satt sluttstrekk for debatten, og at avisen gjorde dette etter en artikkel som Klager mener er sterkt injurierende. Klager mener hun skulle hatt imøtegåelsesrett. Det vises også til at hun ble nektet tilsvar. Slik Klager ser det, er tap av ytringsfrihet i en så alvorlig sak svært skadelig både for foreldre til de mobbede barna og henne selv. Klager mener avisen er truet til taushet, og at den har tatt parti med mobberne, ikke barna. Halden Arbeiderblad avviser klagen og hevder den nettopp har utvist god presseskikk ved å sette sluttstrekk for debatten da belastningen på enkelte ble for stor. Slik avisen ser det, var det aktuelle utsagnet et relevant synspunkt i en løpende debatt om å regne som et tilsvar på klagers mange krasse innlegg. Det vises til 14 debattinnlegg publisert av klager i løpet av sommeren og høsten, og til at denne saken også handler om redaktørers rett til å sette strekk. Slik avisen ser det, ville ikke debatten stoppet om avisen hadde publisert det refuserte innlegget fra klager. Pressens faglige utvalg viser til at en av pressens sentrale oppgaver er å stimulere til debatt. Pressen har også et spesielt ansvar for at ulike ting kommer til uttrykk. Samtidig er enhver redaktør i sin fulle rett til å sette sluttstrekk for en debatt. Utvalget minner om at ytringsfrihet ikke betyr at mediene har noen plikt til å formidle ytringer. Men det finnes ett unntak, og det er hvis tilsvarsretten er utløst.
Utvalget viser til varsomplakatens punkt 4.15, hvor det blant annet heter at den eller de som blir utsatt for angrep snarest mulig skal få adgang til tilsvar. I det påklagede tilfellet mener utvalget at det er tilsvarsretten, ikke den samtidige møtegåelseretten, som er aktuell. Dette fordi det dreier seg om meninger og karakteristikker i en pågående debatt, og ikke beskyldninger av faktisk art. Utvalget kan forstå at klager ønsker å komme til ordet nok en gang, og mener at avisen med fordel kunne latt klager fått en mindre avsluttende replikk som svar på eksordførerens uttalelse. Imidlertid konstaterer utvalget at det var klager og ikke avisen som satte i gang debatten, og mener derfor avisens vurderinger er rimelig sett ut fra den rolle klager har hatt i debatten. Etter utvalgets mening har avisen strukket seg langt når det gjelder klagers muligheter til å ytre seg. Utvalget legger også avgjørende vekt på avisens begrunnelse for å sette sluttstrek. Ut fra en slik helhetsvurdering mener utvalget at avisens vurderinger er innenfor det presseetisk akseptable. Halden Arbeiderblad har ikke brukt god presseetikk. Ja. Er det noen som mener noe annet? Skal jeg begynne da, siden jeg har fått en lang pause? Ja. Jeg slår på å si noe på lang tid. Så er det jo... Så er det jo dette spørsmålet med om klager burde vært kontaktet av avisen i forhold til publiseringen av dette intervjuet, som på en måte er det vi skal avveie. Og jeg har i mitt stille sinn tenkt at jeg kanskje ikke er helt enig med sekretariatet i det neste siste avsnittet i forslaget til uttalelsen. Nettopp fordi det er en ganske sterk formulering i dette intervjuet med denne ordføreren, hvor han sier at jeg følte med på det som beskrev rett, det var innlegg som aldri burde vært publisert, ikke minst innlegg som beskrev alle mørkningene som er fordige løsaktige, og jeg vet ikke hva. Jeg synes det er forferdelig trist at et menneske kan ha så mye hat mot den bygda du bor i. Alle markingen i disse bodene orker snart ikke lese mer om hvor ille det har stått til. Jeg må undersøke at noen saken på Varemarkskolen har vært tatt opp til behandling, og det var gjort konkret tiltak lenge før Frida Bushmann kom inn i bildet. Hvis vi aksepterer prinsippet om balanse over tid i en debatt, så er vel kanskje avisen innenfor. Men jeg er ikke tilhenger av prinsippet om balanse over tid. Og jeg mener at det er uttalelser her som er så sterke at det utløser samtidig møtegåelsesrett. Derfor tenker jeg i hvert fall, jeg er i og for seg ikke helt sikker på om det er et så eklatant brudd at vi skal felle Halden Arbeiderblad, men jeg mener i alle fall at vi skal kritisere det aktøren for at hun, til tross for at hun har sluppet til ordet veldig mange ganger i denne debatten, så mener jeg det er kritikkverdig at disse uttalelsene fikk stå uimotsagt i dette intervjuet. Vi påpeker jo for så vidt det da, men vi skriver at utvalget kan forstå at klager ønsker å komme til ordet nok en gang, og mener at avisen med fordel kunne latt klager få en mindre avsluttende replikk som svar på eksordførerens uttalelser. Men du mener at det skal forsterkes. At det skal forsterkes. Henrik? Jeg har tenkt i litt av de samme retningene. Det er klart at det å sette strek kan være en ganske sterk måte å utøve makt på. Hva om det kommer nye punkter til i en debatt som gjør at faktisk den burde fortsette? Jeg skjønner veldig godt behovet for å sette strek. Sånne ting, dette vet dere redaktører, så sitter jeg kan bli ut i det absolutt uendelige. Men samtidig er dette en problemstilling som er såpass stor og viktig at jeg kan jo også skjønne det er lagt ved i sakspapirene våre her noen andre som mener at deres mobbesak slett ikke er blitt godt nok belyst, og at de synes det er trist at det ikke går an å snakke og diskutere mer dette, fordi nå på en måte streken er satt. Men nå er det ikke det vår sak dreier seg om her, her er det noen tilsvarsrett. Og da, jeg har i hvert fall tenkt noe annet samme tanken. Jeg slo meg for så vidt til ro med setningen kunne med fordel, vi sender et signal ut fra det også. Det er en setning som noen ganger leder frem til etter en samlet vurdering, som endelig konklusjon. Det kunne vi vurdere her for ytterligere å styrke det poenget. Men jeg mente nok likevel i lys av andre lignende saker vi har hatt, at det ikke er riktig å fremme dem. Men jeg har tenkt litt av de samme tankene som du. Jo, da.
Det kan jo ikke være snakk om samtidig møtegåelse, fordi det intervjuet inneholder her, det er jo det jeg kaller politiske karakteristikker. Ja, at man sier at man er hatefull mot bygda, det er kraftig kost, men det er på en måte ikke en konkret beskyldning om en tvilsom handling, det er snakk om en holdning. Og følgelig så må den falle innenfor den, på en måte, den politiske debatten. Og da er ikke samtidig møtegåelsen et tilsvarsrett som gjelder. Sånn at på det punktet synes jeg uttalesen er patent. Det er også ganske innlysende at på et eller annet tidspunkt må en av redaktører ha rett til å sette stopp for en debatt. Jeg synes den er rimelig godt balansert, den uttalesen, for man sier at her kunne man med fordel på en måte ha funnet en mykere måte å avslutte på. Og det tror jeg er riktig. Hvis det var mulig å få, også klager til å være, det kunne godt tenkes at klager hvis hun skrev et innlegg, ville da ha uttrykt seg om ordføreren slik at du fikk en ny runde her. Det er vel ikke utenkelig ut fra det materialet som ligger her. Så jeg synes at den er godt balansert. Så er det jo for en gammel historiker selvfølgelig interessant å se at dette er en arv fra Hans Nielsen Hauge, er det ikke det, Georg? Vi er inne i den delen av norsk kristenhet som frikirkemenigheten som Indre Østfold er kjent for. Og som åpenbart ligger som en kulturkonflikt. Holsby er født der. Ja, akkurat. Holsby er født der, ja. Nettopp, ja. Det ligger en kulturkonflikt som er skyldig til materialet her. Men det har nok ingenting med det etiske spørsmålet, det var bare et politisk interessert menneske som registrerte det. Ja, altså da har vi to muligheter, litt ut fra hvor sterkt du er, hvor viktig du mener dette er, Alf Bjarne. Det ene er å la det gå som går, og så er du med, eller du dissenterer holdt av. Det andre er å gjøre som Henrik sier, hvis vi ønsker å understreke det poenget litt sterkere, så kan vi si etter en samlet vurdering har vi kommet til at Halden Arbeiderblad ikke har brutt god presseskikk, og da... Kan også si at det er jo grunnlag i det siste avsnittet for å legge til etter en samlet vurdering. Ja, nettopp, det er jo det. Ja. Skal vi gjøre det, eller? Jeg synes vi hører det litt ut. Jeg bare tenker at vi bør highlighte en slags kritikk for... For jeg mener fortsatt at samtidig møtegåelse hadde vært på sin plass. Og jeg kan ikke forstå hvordan det skal skade med utvekslingen, ja, at man tar en sterk uttalelse, dog om den er politisk eller om den er personlig, tilbake til en angrepne part, og får en tilsvar på det. Det skal ikke journalistikken, det skal ikke debatten. Tvert imot, det styrker vurderinger i offentlighet. Man kan ikke legge til grunn at alle leserne av Halden Arbeiderblad har lest alle artiklene hele tiden. Og i det lyset mener jeg at det også er på sin plass med en lite tidsvar. Line? Jeg tror som leser av Halden Arbeiderblad, så nesten ikke har vært mulig å unngå denne saken. Jeg har aldri sett på mat. Og det er ikke tvil om at hun har kommet fram med både det ene og det andre av hennes syns. Det er egentlig nesten litt søkt å forlange tilsvar igjen. For dette er jo en pingpong som disse menneskene har i måneder. Hun følte slutt på ping og ikke pong. Ja, det er ikke sant. Du vil ha det siste ordet, og det vil alle alltid. Og sånn går det ikke med. Jeg er litt der, jeg, at jeg forstår at på et tidspunkt som var redaktøren Skåne... Jo, men vi bestrider jo ikke det. Altså, hvis... Nei, jeg skjønner det. Skal vi sette inn etter en samlet vurdering? Ja, jeg synes det. Ja, da gjør vi det. Ok, da er det 242 Rune Ari Larsen mot NRK Sogn og Fjordane. Den behandlet vi, diskuterte vi på forrige møte, men av tidsnød så kom vi ikke helt i mål, fordi vi mente at uttalelsen ikke var som burde være. Så sekretariatet har gjort en litt større jobb, og det kom det. Vi er på Rune Ari Larsen mot NRK 242. Og jeg har ikke vært med på den før, så det er sikkert noen andre også. Så. Er ikke også forslag til konklusjon endret? Jeg tror jeg det er. Ukernavn eller passord er feil, står det? Jeg tror også... Ja. Og du som har twittet om at du kom så tidlig i dag, for at jeg skulle gå i orden. Det er bra.
Et av norsk luftambulanse sine helikopter ble brukt til å frakte gjester til helseførdelegen Rune Larsen sin 50-årsdag. Helikopteret også brukt til å frakte helsepersonell til Larsen sin private hytte i Stavang. Bygdefolket opprørt over helikopterbruken, fortell Torstein Grytten. Det jo faen som at folk brukte et ambulansehelikopter landet i bygda, så regner du med at noen syke. Det jo norsk logisk. Det ikke bare Torstein Grytten som har sett at helikopter fra norsk luftambulanse har landet ved Rune Larsens hytte på Stavang i Ytre Sundfjord. Flere har også sett at helikopteret ble nyttet da den profilerte anestesilegen og medlem i helseførdestyret feiret 50-årsdagen sin på Stavang grendehus på vårparten i fjor. Ambulansehelikopter skal ikke brukes til slikt, sier gutten. Det er korrekt at vi skal bruke helikopter til å Helikopteret skal også flere ganger ha flåget veldig lågt over hytta til Larsen uten helse. Videre er den private hytta lyttet til en samling for helsepersonell der gjestene ble fraktet med helikopter. Daglig leier ved Norsk Luftambulanse i Førde, Kjell Naustdal, ser ingen grunn til å kritisere helikopterbruken. Vi har relativt mange treningsturer i lufta. Og slike treninger er helt vanlig å lande både i utpark og hjemme ved hytte og boligområdet. Men hvorfor driver dere trener på landing ved Rune Larsens hytte? Jeg har ikke noe tallfest av hvor mange landinger det har vært med Rune Larsens hytte, men vi vet at det har vært i forbindelse med slike treningsturer, har vært landinger ved hans hytte. Når det gjelder Rune Larsens 50-årsfeiring, har Naustdal følgende kommentar. Han inviterte crewet, som da er også hans kollega, til å komme ut hvis de hadde tid og anledning, og det ble gjort. Og de har da vært der ute, men i samme beredskap som ellers. Det er greit for Norsk Luftambulanse at helikopteret blir brukt til å fly ut til 50-årsfeiringer. Ja, det spørs hvordan du vinkler dette der. Dette var en invitasjon, og du bestemte seg for å reise ut i en ledig stund. Så Kjell Naustdal til reporter Bård Siem, og Naustdal opplyser at det loggført ei helikopterlanding ved Larsens hytte og ei landing i samband med 50-årsfeiringen til Larsen. Foruten dette skal det ikke være loggført landinger ved hytta. Rune Larsen selv ønsker ikke å kommentere saken. Ja, de av oss som var her på forrige møte, vi fikk jo en innføring av Reidun Førde. Ja. Om geografien i området og om klimaet rundt helseforetaket der. Ok. Klagen gjelder en nettartikkel og et radioutslag publisert av NRK Sogn og Fjordane som omhandlet lege og styremedlem i Helse Førde, Rune Arild Larsen. Omtalen gjaldt bruken av et ambulansehelikopter. Helikopter var blitt brukt til å frakte gjester til Larsens senterfeiring samt helsepersonell og gjester til hans private hytte samme sted. Bygdefolk mente å sette helikopteret lande flere ganger ved hytta og reagerte på denne bruken. Klager er den omtalte legen. Han mener framstillingen er feilaktig og viser til at helikopteret har landet i bygda kun to ganger, og at avgjørelsen om å lande der ikke var tatt av ham. Landingen i forbindelse med hans 50-årsdag var et overraskelsesbesøk, og landingen i 2009 var fordi avdelingslegene hadde lagt sin avslutning til hans hytte. NRK var opplyst om dette forut for publisering, og klager mener kanalen har brukt god presseskikk når det gjelder kildebruk, kontroll av opplysninger og titelbruk. Klage mener også at NRKs digitale pekere til tidligere omtale av ham er usaklig. Også identifiseringen reagerer klager på. NRK avviser klagen og mener publiseringen er både grundig og saklig. NRK skriver at klager ikke har påvist noen konkrete feil i artikkel. Videre viser NRK til klagers rolle og mener han må tåle at det settes et søkelys på bruken av ambulansehelikopteret. Videre skriver NRK at det er kildene som påstår å ha sett helikopteret lande ved hytta flere ganger. Slik NRK ser det, kunne klager fått fortalt sin versjon med å stille til intervju, noe han ikke ønsket. NRK skriver videre at det er vanlig praksis å lenke på den måten, og poenget var å vise publikum at klager er aktiv i debatten om sykehustjenestene i Sogn og Fjordane. Pressens faglige utvalg minner om pressens rett til å informere om det som skjer, og til å sette et kritisk søkelys på de områder man finner aktuelle. Slik sett var NRK på trygg etisk grunn da kanalen rettet et fokus på helikopterbruken i fylket. Selv om utvalget kan forstå at klager føler et slikt fokus belastende, mener utvalget at gitt klagers rolle må han tåle en identifisering. At NRK trekker frem tidligere saker, mener utvalget også må være akseptabelt. Når det gjelder kildebruken og vinklingen, finner utvalget denne presseetisk problematisk. Utvalget har tidligere advart mot en ukritisk bruk av anonyme kilder, fordi det er vanskelig å forholde seg til opplysninger fra ikke navngitte kilder.
Utvalget har også tidligere sagt at ønsket om dramaturgi og vinkling ikke må gå på bekostning av etterretteligheten. Etter utvalgets mening skapes det et inntrykk av at hendelsen er flere og mer alvorlige enn det som er tilfellet. Utvalget finner NRKs presentasjon tendensiøs og minner om Varsomplakatens punkt 3.2 når det gjelder krav til korrekthet, og til punkt 4.1 der det heter «Legg vekt på saklighet og omtanke i innhold og presentasjon». NRK har brukt god presseskikk. Ingen som har lyst til å si noe? Henrik? Jeg synes det er en god uttalelse. Jeg prøver i denne type saker å tenke meg, ville jeg forstått oppslaget annerledes hvis jeg hadde visst det som vi får vite gjennom klagen? Og her er svaret definitivt ja. Da ville det ha forholdt seg helt annerledes. Da ville jeg ha hørt på innslag og tenkt, hvis jeg da visste det som var bakgrunnen, at nemlig i all verden, dette stemmer ikke. Og det er alltid i hvert fall en indikasjon på at man skal være kritisk. Og når man da går nøyere gjennom materialet og så legger dette forslaget til uttalelse i grunn, så synes jeg vi er kommet ganske greit i mål. Bare spørsmål til saklig. Er det ikke mulig å ettervise en blogg som disse flymaskinene har, hvilke bevegelser de har foretatt? Derfor står det vel ikke så veldig sterkt. Nei, altså jeg vet ikke om jeg synes at vi er i mål, ja. Altså dette koker ned til at de har drevet over hytta, han som vært svevd over hytta i en av de mange øvelsene de gjør, hvilket er helt vanlig og helt relevant i forhold til hvor denne hytta, altså det er liksom en helt irrelevant opplysning. De driver en del øvelser, og der har de vært over mange hytter, mange gårder og masse i området. Der er tilfeldig også hans hytte. Så har de vært der en gang fordi de har hatt et lite seminar der, faglig samling der, hvor de flytta beredskapen, loggførte det. Hvis det hadde kommet en utrykning, så hadde de dratt derfra i stedet for å dra fra basen. Og så har de overrasket han en gang ved å dumpe ned på den dagen han feiret 50-årsdagen sin, som ikke handlet om å frakte gjester over hodet. Og da, når vi da sier at etter utvalgets mening skapes det inntrykk av at hendelsen er flere og mer alvorlig enn det som er tilfellet. Altså, er hendelsen alvorlig? Og når vi sier at selv om NRK var på trygg etisk grunn til å rette et fokus på helikopterbruken i fylket, ja, de var sin fulle etiske rett til å drive undersøkende journalistikk på basis av de tipsene de fikk. Men koker ikke dette ned til at de fikk tips, til dels anonyme tips, som ikke viste seg å holde ordentlig mål, og så lager de allikevel en sak ut fra sin opprinnelige hypotese. Og det synes ikke jeg kommer frem i uttalelsen vår. Line? Det er jo det, vi har jo sjekket saken igjen, og så lager det og det er jo det vi gjerne er tydeligere på. Dette snakket vi faktisk om forrige gang også, at vi burde jo ringe en bjelle når vi har en Torstein Grøtten, som sier at bygdefolket har sett hjelpe ganger, men det er ingen av bygdefolket som bekrefter det Torstein Grøtten sier. Så jeg synes også vi kan være tydeligere på at her er det faktisk en ikke-sak, som er bygden sa. Og det er en baby som tilfellet går det, rett? Ja. Jo. Som man jo nødvendig gjør, men er enig. Jeg er enig. Altså, det er jo helt åpenbart at man forstørrer og vinkler i en retning som det ikke er grunnlag for, i selve faktagrunnlaget. Og derfor så er det bra å gjøre det på den måten. Og det er jo helt innlysende at under her så ligger jo da den betente striden om alt som handler om helse i dette fylket her. Og som jo er til den steine på dette bord. Kontinuerlig og ustanselig. Alf Bjarne. Jeg slutter meg til det som er sagt. NRK har ikke klart å dokumentere noen flere helikopterlandinger ved den lykta, som de selv oppgir i introen, eller i utannonseringen, var det vel. Så dette blir på en måte nyhetsmessig ikke sak, men når den da likevel blir publisert, så er den da utenfor presset. Hvis vi først skal styrke uttalelsen noe, så er det jo verdt også å ta med den delen av klaget fra 416, nemlig peker til andre publikasjoner. For når de har publisert dette, så har de jo også henvist i tidligere saker han har vært involvert. Og hvis dette er en ikke-sak, så blir jo det også en måte å dekke han og hans person på.
som er liksom, hvis vi først sier at vi har brutt 4-1 og 3-2, så sier vi jo på et sett vis indirekte det også, for da skulle de ikke ha laget noen sak ut av det hele tatt, dermed skulle det heller ikke vært de kalle pekene til andre saker. Jeg spør likevel om sektoratet har vurdert å si noe om det i uttalesen, om det er noe man skulle ha med i det. Lina? Ja, det var litt noen tilsvarende jeg var gjensett da, for det er jo klart at det at de bruker de pekerne til saker som ikke handler om helikopterbruk, men som handler da om diskusjoner om ting som han har gjort som lege. Det er jo et virkemiddel for å på sett og vis understreke hvor skrekkelig den mannen er, og han misbruker helikoptere, og han følger behandler pasienter, og han kommer i etikkrangler og får kritikk og i det hele tatt. Sånn at det, jeg synes jo kanskje at det fremstår som nok så tendensiøst å bruke de pekerne i lyset av at det er en ikke-sak de har publisert. Og da trenger i hvert fall ikke vi skrive at de er i sin fulle rett til å peke. Ja. I beg to differ, som det heter. Her er jeg helt uenig. Her må de stå helt fritt til å ha så mye digitale pekere, de vil ikke som en strekning som helst. Det kan ikke være noe krav til digitale pekere at de skal være relevante, eller overensstemmelse med den påstanden i reportasjen. Pekerne har som funksjon at du skal kunne finne ut mer om den personen, eller det forholdet, eller den bedriften, eller hva det måtte være, uten hensyn til en sånn direkte krav. Det finnes ingenting i presseetikken, mer bekjent, som stiller noe krav om at pekere skal ha en konsistent relevans som står i overensstemmelse med artiklens innhold. Sånn at det tror jeg ikke vi skal gi oss inn på. Nei. Ja, kom igjen, Oskar Arne og så Line. Ja, fordi jeg er enig at det ikke er noe, at det ligger innenfor presseetikken å lage peker. Men siden vi skal drive etisk og faglig veiledning til redaksjonene der ute, så tenker jeg at det som hadde vært ryddig av NRK å gjøre, det var å samle disse pekerne i et underavsnitt, hvor det stod, her kan du lese mer om denne legen. Fordi sånn som de har lagt inn i teksten, så virker det som om der hvor du leser i teksten, er det relevant å få mer informasjon ved å trykke på den linken. De ligger liksom spredt utover i teksten, men det har jo ingenting med artikkelens innhold å gjøre. Da er det mer ryddig av redaksjonen å samle de i så fall under artikkelen. Her kan du lese mer om denne legen. Det mener jeg på en måte det gir leseren et inntrykk av at de er relevante for teksten, der hvor de konkret er lagt. Det liker i hvert fall er dårlig, for det mener jeg er noe villedende i forhold til. NRK gjør det formodentlig for å på en måte styrke en svak artikkel da. Line? Ikke helt bra. Ja, jeg mener at for det når det ikke står noe konkret om at pekere skal være relevante, så må jo vi kunne mene at det skal de faktisk være. Altså, vi kan jo tenke oss at du kommer i situasjoner der det virkelig er helt fjern. Det har absolutt ingenting med saken å gjøre. Her handler det om han som lege, men det handler altså om han som forvalter av en myndighet han har fått i et helikoptersammenheng på den ene siden, og hans utøvelse av legegjerningen på den andre siden. Og hensikten er jo åpenbart å få vist frem hvor ubrukelig denne mannen er i mange sammenhenger, inkludert som forvalter av helikopteret. Det er jo den mulige relevansen. Og hvis vi mener at det er uetisk, så må vi jo synes at det er... Men du har rett i det, men altså, da må man følge på 4-1, da, ja, hvilket man faktisk gjør her, og ikke på 4-16, for det er riktig som jo her sier at relevans kan ikke knyttes til brudd på 4-16. Det er altså her, så fint, men det mener vi, man har altså 4-1 forhold til oss og felt for. Ja, saklighet i presentasjon. Det er jo... Jon? Ja, altså, her er det faktisk et ganske sentralt, et sentralt poeng av forståelsen av dette utvalgets oppgaver. Altså, vår oppgave er å vurdere om konkrete innslag og artikler er i strid med pressens etiske regelverk. Vår oppgave er ikke å veile redaksjonene i hvordan de bør redigere sine aviser eller sine kanaler. Altså, til å si at det ville blitt bedre om det så var. Jeg er ikke riksredaktør, og det er ekstremt viktig å holde orden på. Det er noen som ønsker det, noen
forskere borti Volda blant annet opptatt at vi skal elske å være det. Men vi andre, vi mer opptatt av det som nemlig grunnlaget for utvalget, og det må det gå på om det et spørsmål om brudd. Ikke om hva som kunne med fordelen kunne vært gjort innenfor ting som ikke har relevans for presseetikken. Da beveger vi oss ut i et landskap hvor vi ikke skal være, til min oppfatning. Nei, det er helt enig. Og sånn at det vi tilfellet må gjøre der, er at vi må ta en realitetsvurdering av mener vi at det brudd på presseetikken fordi å legge inn pekere som helt irrelevante i denne sammenhengen. En idrettsutøver som får lagt inn i teksten om hvordan han presterte i siste kretsmesterskap, så plutselig har det lagt inn en peker til at han eller at han var tatt for fartsbot, eller altså, men jeg tror vi skal være veldig varsomme. Disse er jo tross alt en slags relevans. De har jo knyttet seg til at han lege i det fylket og en sentral person i Helse Førde. Og da skulle liksom mene noe at de pekerne burde ligge utenfor og ikke inn i teksten. Jeg tror vi skal holde det under presseetikken. Men skal vi klargjøre uttalelsen litt grann? Rydde litt opp og skjerpe den litt? Yes? Nå må vi ha pause. Nå må vi ha mat. Men her blir konklusjonen stående.